Hei, jeg heter Oliver, og jeg skal lære deg hvordan du kan lage ditt helt eget nettsted. Det å lage et nettsted er ikke så vanskelig lenger, og med den metoden jeg skal vise deg nå, er det bare en haug med klipp og lim inn. Du kan endre og gjøre hva du vil, fra tekst til skrifttypen, bildene, bakgrunnen. Du kan til og med lage bakgrunnsvideoer, legge til OSS-seksjoner, animasjoner eller kontaktskjemaer. Du kan endre og omorganisere seksjoner, du kan slette ting og angre innstillinger. Du kan gjøre og angre hva du vil. Og nettstedet ditt vil også se bra ut på mobilenheter. Så uansett om noen åpner den på en mobiltelefon, et nettbrett eller skrivebord, vil størrelsen justeres automatisk og fremdeles se bra ut. Så hvis du er klar til å lære å lage et profesjonelt nettsted, veldig enkelt og trinnvis, så er det bare å følge med på veiledningen, så viser jeg deg alt. La oss begynne. Ok, vi er allerede ferdig med introduksjonen. Så dette var trinn 1. Og vi kan merke av i den boksen. Før vi begynner med det andre trinnet, bør jeg forklare noen få ting. Det første er at det er tidsstempler i videobeskrivelsen. Så hvis du kjeder deg av en del eller bare ikke vil se den, kan du hoppe videre dit. For det andre forklarer jeg ganske sakte, slik at alle kan forstå det. Hvis hastigheten min er for treg for deg, kan du bare øke avspillingshastigheten på YouTube-innstillingene, eller hoppe videre med tidsstemplene. For det tredje skal vi bygge nettstedet ved hjelp av WordPress. WordPress er den mest brukte programvaren for opptelling av nettsider. Og den driver over en tredjedel av nettstedene på internett. Det er en flott programvare og også åpen kildekode. Så det er perfekt for oss. Vi kan nå komme til det andre trinn. For at dette skal være mer fornuftig, må jeg forklare hva som er nødvendig for å ha et live nettsted på internett. Når du lager et nettsted, må du utføre tre trinn. Det første er å få et domene. Et domene er i utgangspunktet navnet på nettstedet ditt. For eksempel er Facebooks domene facebook.com, Googles domene er google.com. Hvis vi forestiller oss nettstedet ditt som huset ditt, vil domenet være adressen din, der folk kan finne nettstedet ditt. Domenenavn koster rundt 75 kroner i året. Det andre tingen vi trenger er et webhotell. Du kan forestille deg webhotell som et surrealistisk datamaskin med veldig rask internettforbindelse, som kjører 24 timer i døgnet, 7 dager i uken. Og den lagrer all informasjonen til nettstedet ditt, og laster opp direkte til internett. Så bildene, ikonene, teksten og annonsene du har på nettstedet ditt. Uten webhotell kunne folk åpne domenet ditt, men det ville være en helt tom side. Så for å ha et live nettsted på internett, trenger du et webhotell. Hvis vi holder oss til eiendomsmetaforen, vil nettstedet ditt være huset ditt, domenet ditt vil være den adressen, og verten vil være eiendommen. Webhotell koster mellom 30 og 150 kroner i måneden, men betales normalt også årlig. Den tredje tingen vi trenger er WordPress. Dette er en helt gratis og tilgjengelig fra wordpress.org. Veldig viktig. Ikke ta feil og skriv wordpress.com. Wordpress.com er en slags liten versjon av wordpress.org, som er mye mer begrenset i funksjonskvalitet. Du kan heller ikke følge de fleste YouTube-opplæringene ved å bruke wordpress.com, så jeg personlig vil holde meg til wordpress.org. Det er gratis uansett. Det kan virke som mange ting å starte med, men ikke bekymre deg. I dag trenger du ikke å skille alle disse eller koble dem fra hverandre. Du kan bare gå inn på de mest vanlige webhosting-firmaene, og der får du alle tre sammen. Så du kan kjøpe domene og hosting, og du kan installere WordPress. Ganske enkelt. I det meste av fleste vertskapene. Så ikke bekymre deg for det. Vi gjør det i løpet av de neste 5-9 minuttene. Du kan bare fortsette å gjøre disse tre tingene. La oss kjøre i gang. Ok. Jeg håper du nå har et tydelig bilde av hva som er nødvendig for å ha et live nettsted på internett. Og nå kan vi komme til trinn 2,
å få et domene og webhotell. Kanskje du allerede har et webhotellfirma i tankene du vil bruke, eller du allerede har et webhotell. Da er det perfekt. Men hvis du ikke aner hva du skal velge enda, kan det være veldig forvirrende, fordi det er tusenvis av selskaper der ute. Jeg har personlig ikke prøvd alle enda, men for mine egne prosjekter bruker jeg hostinger. Jeg liker dem veldig, for de har et veldig raskt service og har veldig fine priser. Som du kan se her, deres billigste plan starter på kun 9 kroner i måneden. Det er veldig billig, spesielt sammenlignet med de andre vertsselskapene. De tilbyr også 24/7 kundesupport, og det har alltid vært nyttig hvis jeg noen ganger hadde spørsmål eller trenger støtte. De har også en 30 dagers penger tilbake garanti. Så i tilfelle du vil prøve deg, og ender opp med at du kanskje ikke liker å lage nettsteder, eller ikke liker de tingene du gjorde, kan du alltid få pengene tilbake. Så det er veldig bra for nybegynnere. Jeg liker å bruke dem til prosjektene mine, og i dette prosjektet vil jeg også bruke dem. I tilfelle du har et annet webhostingfirma, eller kanskje du allerede har et webhotellfirma, det er ikke noe problem. Du kan bare finne ut av hvordan du installerer et SSL-sertifikat, og hvordan du installerer WordPress. Etterpå kan du følge alle trinnene vi gjør. I tilfelle du vil sjekke ut hostinger, kan du også bare klikke på den aller første lenken i videobeskrivelsen under. For det er min tilknytningslenke. Det er en kode. Det betyr bare at jeg får en liten provisjon i retur for at du klikker på den lenken. Det koster deg ikke et øre mer, men hjelper meg med å lage disse gratis opplæringene for deg. Så takk for støtten. Jeg setter stor pris på det. Jeg anbefaler ikke bare dem på grunn av tilknytningslenken. Andre webhostingselskaper har det også. Men jeg liker veldig hostinger og bruker dem til mine egne prosjekter. Så det er bare derfor jeg anbefaler dem. De har tre forskjellige planer. Enkelt webhostinghotell, premium webhotell og webhotell bedrift. Webhotell bedrift er definitivt for mye til å begynne med. Så da er det bare enkelt webhotell og premium webhotell å velge mellom. Hovedforskjellen mellom de to er at i enkelt hosting kan du bare være vert for ett nettsted, og i premium webhotell kan du være vert for et ubegrenset antall nettsider. Og den andre store forskjellen er at du får to ganger det tildelte ressursene. Så nettstedene dine blir mye raskere, og du har flere ressurser på serveren. Du kan godt begynne med en enkel webhosting, men jeg vil ikke anbefale det. Fordi noen funksjoner i WordPress krever litt mer funksjonskvalitet enn det. Så det er sannsynligvis best å velge premium webhotell. Hvis du vil, kan du godt prøve enkel webhotell, og se hvis du vil bytte til andre senere, kan du alltid oppgradere dem. Så det er en også veldig grei løsning. I denne veiledningen skal jeg selv bruke premium webhotell, så da kan vi bare klikke inn og legge til i handlekurven. I dette får du også et gratis domene. Her kan du velge hvor lenge du vil betale. Jo lenger du betaler på forhånd, jo billigere blir det. For eksempel, hvis du betaler en måned, koster det 129 kroner. Men hvis du betaler i 4 år, så betaler du kun 23 kroner i måneden. Jeg valgte for 1 år, men du kan velge hva du vil. Jeg ville ikke valgt en måned, fordi du har 30 dagers penger tilbake garanti. Og hvis du ikke er sikker, velger du 12 måneder. Og hvis du ikke liker det, så kan du bare avbryte og få pengene tilbake. Bra. Da kan du bla ned og velge et gratis domene. Dette er flott, for det er det vi trenger til nettstedet vårt. Så da skriver jeg inn her, for eksempel, la oss lage nettside 2. Så kan jeg velge en annen domenetillegg her til høyre, for eksempel .online, .shop, .tech eller .com. Jeg foretrekker .com. Nå som vi har det, kan vi klikke på «Sjekk ut».
Og jeg kan så velge betalingsmåte. Her kan jeg betale med kreditkort, kryptovalutaer eller PayPal. I dette tilfellet skal jeg velge PayPal og utføre betalingen. Bra, betalingen gikk gjennom. Bra. Jeg kan sette opp bestillingen min og klikke på Start Now. Nettsiden er på engelsk, men ikke tvil. Jeg skal si hva du skal trykke på. Ettersom jeg nettopp har kjøpt domene med hosting, kan jeg også velge domenet mitt her. Du kan selvsagt kjøpe det et helt annet sted. Da velger du denne, Use an existing domain. Men som sagt, vil jeg legge til opplæring om hvordan du kobler domenene øverst til høyre i denne videoen. Nå må jeg fylle ut litt kontaktinformasjon, fordi jeg må registrere domenet mitt. Her er det ikke noe man trenger å gjøre, bare så lenge det står Norway og personal, så trykker du på Next Step. Her må jeg bare fylle ut kontaktinformasjon, så fornavn, etternavn og alt det der. Så fullfører jeg domeneregistreringen med knappen nederst som heter Finish Registration. Og nå ender vi opp her. Dette kan se litt annerledes ut for deg, så vi ikke trykker bare på Skip. I will start from scratch. Der. Her kan du også endre nettsidens beleilighet. Så akkurat nå er serveren min i Europa, så Nederland. Hvis jeg ønsker å endre det, så kan jeg klikke her og velge en av de andre. For eksempel, hvis du er i Asia, kan Singapore være bedre, eller i Østeuropa, Litauen, så velg og utfør deretter oppsettet. Flott! Og nå kan vi gå over til kontrollpanel og trykke på Manage Site. Supert! Da kan vi lukke den andre fanen, slik at vi er her på kontrollpanelet. La oss klikke på hosting-logoen her oppe. Dette her er det du vil se når du logger inn på hostinger. Og dette her var allerede trinn 2. Få domene og hosting. La oss gjøre trinn nummer 3. Installere WordPress og få SSL-sertifikat. Vi skal først få fikse SSL-sertifikat og deretter WordPress. La oss kjøre i gang. Når vi er her i hostinger, vil du enten se denne meldingen her under Setup, SSL-sertifikataktivisering, eller også her øverst. La oss klikke på SSL her øverst. Vi trenger et SSL-sertifikat for å gjøre nettsiden din tryggere. For eksempel, her oppe ved denne siden, rett ved domenet, ser du denne låsen. Hvis du klikker på den, vil du også se at forbindelsen er sikker. Hvis du ikke har et SSL-sertifikat på nettsiden din, kan du ikke låse. Men i stedet vil det si at det ikke er trygt. Og noen ganger kan Google til og med blokkere besøkende fra å gå til nettsiden din. Så vi trenger definitivt et SSL-sertifikat for nettsiden vår. Så her vil du se aktivisering av SSL. Vi kan klikke på Setup, og her velger vi domenet vårt og install SSL. Og gratulerer! SSL-en din er blitt aktivert. Hvis du har noen problemer med dette, kan du også klikke her nederst til høyre for å gå til service. Vi har nå et SSL-sertifikat. Det er flott. Nå kan vi fortsette å installere WordPress. Så la oss gå tilbake ved å trykke på hosting-logoen øverst. Og her ser vi hosting. La oss lage nettside.com. Det er bra. Så kan vi bare gå her og klikke på Manage. Så blar vi nedover helt til vi ser Website, og deretter Auto Installer. Og så ser vi WordPress. Så klikker vi på WordPress. Ok. For domene så velger vi ikke HTTP, men HTTPS. Det er for oss som har
SSL-sertifikat. Så velger vi vårt domene, og dette kan vi bare la være tomt. Ikke skriv noe her. Deretter velger du brukernavn for WordPress-nettet ditt. Med dette vil du bruke senere til innloggingen. Samme med passordet, så sørg for at det er trygt. Her har vi også e-postadressen til brukeren. Og vi kan endre titlen på nettstedet hvis du allerede vil gjøre dette. I dette tilfellet skal jeg bruke min nettside som eksempel. Men dette kan vi også endre senere, så ikke bekymre deg for mye for det akkurat nå. Og vi kan la det være som det er, og velge språk på nettsiden. Jeg velger å bruke engelsk, siden det ikke har et norsk. Nå er vi ferdige, så er det bare å trykke på install. Og nå installerer WordPress. Og WordPress ble installert. Gratulerer! Hvis du vil ta en titt på siden, kan du åpne den i en ny fane. I tilfelle det ikke funker med en gang, ikke bekymre deg. Dette kan være fordi du nettopp har registrert domenet. Noen ganger kan det ta et par timer, så bare sjekk tilbake om det fungerer. Hvis ikke, kan du gjerne legge igjen en kommentar i kommentarfeltet under, så vil jeg gjerne prøve å hjelpe deg. Eller du kan kontakte kundeservice. Nå kan vi bare lukke hostinger. Og dette her er da vår nettside. Som du kan se, så har den en lås. Så SSL-sertifikatet fungerte. Det er helt flott. Så nå kan vi sjekke av den tredje ruten. Installer WordPress og SSL-sertifikat. La oss komme inn på dashbordet til WordPress, hvor du kan kontrollere nettsiden din. For å komme dit, må du skrive inn domenenavnet ditt, skråstrek, wp-admin. Og her kan du logge på med påloggingsinformasjonen vi nettopp satte opp i installasjonen. Fantastisk! Og dette er WordPress dashboardet vårt. Hvis språket du får opp er på engelsk, eller du heller vil ha norsk, kan du gå her på Settings, General, og gå bla ned til Site Language, og finn det språket du ønsker. Jeg velger norsk. Bla ned og trykk på Save Settings. For å komme tilbake, så trykker vi bare her oppe på Dashboard og Home. Jeg kan klikke på Lukk her, og under Visningsinnstillinger fjerner jeg merket fra alle disse boksene. For å rydde opp, og deretter klikker på visningsinnstillinger igjen. Flott. Ok, så dette er WordPress kontrollpanel. Her inne kan du kontrollere alt angående nettstedet ditt. Hvordan det ser ut, hva slags funksjoner det har, og alt annet. Her på høyre har du bare unødvendige nyheter om WordPress. Så vi velger å bare skjule dem. Her øverst har du admin-linjen. Vi vil sjelden bruke den. Mest for å ta en titt på nettstedet vårt. Du kan gjøre det ved å holde markøren over sidenavnet ditt, og deretter klikke på Vis nettsted. Ser ikke bra ut akkurat nå, men det vil vi jobbe med å få det til å se veldig bra ut. Så jeg kan lukke den igjen, og her til venstre har vi alle våre navigasjoner. Så her kan vi administrere innleggene våre, så blogginnlegg. Vi kan administrere media, altså alle bilder og til og med videoene. Du kan administrere sidene dine i tilfelle du har flere sider, som for eksempel hjem, kontakt oss, om oss og så videre. Vi kan håndtere kommentarer. Dette er bare utvidelser. Du kan administrere utseende, så design. Du kan administrere
plugins. Det vil jeg forklare senere. Du kan administrere brukere. En bruker er som for eksempel deg som nettopp har logget inn. Verktøyene og noen innstillinger. Dette kan virke som mye akkurat nå, men ikke bekymre deg. Vi skal gå gjennom alle disse innstillingene, en etter en, og lære alt trinn for trinn. Så ikke bli overveldet. Vi skal lære alt dette her i denne veiledningen. La oss bare fortsette å gjøre noen grunnleggende WordPress-innstillinger, som er trinn nummer 3. Og så kan vi lage vår første side og gjøre den til hjemmesiden. Så noen grunnleggende om WordPress vil jeg alltid gjøre når jeg oppretter et nytt hjemsted etter at jeg har installert det. Først vil jeg gå til innstillinger og deretter permalinker. Og her må du sørge for at du velger innleggsnavn, og deretter kan du lagre innstillingene. Hvis du ikke velger innleggsnavn, men for eksempel dag og navn, eller bare standard, og hvis du da lager en ny side, som for eksempel kontaktsiden, vil du da ikke finne siden din under dittdomene.com/kontakter, men da under domene.com/2021/den datoen som er i dag/kontakter. Og dette her er ikke så bra for SEO, og det ser heller ikke så bra ut. Så det er best å bare bruke innleggsnavn. Neste kan vi gå inn på innstillinger og generelt. Og her kan vi endre nettsidetittel og slagord. Du kan se nettsidens titel og slagord her øverst, og også her hvis jeg åpner siden. Så her kan du endre det til, som for eksempel firmanavnet ditt, eller hva enn du vil endre det til. La oss nå bare si det som lage nettsteder, og som slagord med WordPress. Flott! Da kan vi gå ned og lage innstillingene. Og deretter kan vi endre brukernavnet vårt. Så la oss gå til brukere, profil. Her kan vi bla nedover til du ser kallenavn. Akkurat nå er dette administratorbrukernavnet ditt, men vi kan skjule brukernavnet vårt. Så det gjør vi med å endre det. For eksempel kan jeg kalle det Oliver, eller noe annet, og deretter velge visningsnavn offentlig som Oliver. På denne måten blir det virkelige administratorbrukernavnet ditt skjult, og dette gjør at nettstedet ditt blir tryggere. Flott! Så har vi gjort det. Dette var WordPress grunnleggende. Deretter kan vi lage vår første side, og gjøre den om til hjemmesiden. Så la oss komme tilbake til kontrollpanelet. For å lage en ny side, alt du trenger å gjøre, svev over sider, og deretter trykk på legg til ny. Flott! Her kan du trykke på X. Og så kan vi gi den en titel. I dette tilfellet så kaller jeg den for hjem. Og her til høyre kan du da trykke på publiser, og publiser igjen. Og det er alt. Så nå har du en side som heter hjem. Men hvis jeg er på nettsiden min og oppdaterer den en gang, vil jeg se at ingenting har endret seg. Vi har fortsatt Hello World, som er blogginnlegg. Så akkurat nå er nettstedet vårt i bloggformat. Men det er ikke det vi vil ha. Vi vil ha en hjemmeside som er hjemmesiden vi nettopp opprettet. Og så kanskje noen andre sider etterhvert. Hvis du vil, så kan du ha en bloggside, men ikke ha bloggsiden som en startside. Så det vi må gjøre er å angi denne hjemmesiden som en hjemmeside. Så vi må gå tilbake, og så til venstre kan vi sveve over innstillinger og trykke på lesning. Her velger vi hjemmesiden din som statisk side, og velg hjemmesiden hjem. Så går du ned og lagrer innstillinger.
Så hvis jeg oppdaterer siden min nå, så har vi en hjemmeside som fremdeles ikke ser så bra ut, men vi vil jobbe med det til senere. Så, lag først side og gjør den til hjemmesiden. Check! Nå kan vi gå videre til å installere temaer. La oss komme tilbake til WordPress-dashbordet. Her til venstre, hvis vi svever over utseende og så klikker på temaer. Her ser vi nå tre ulike temaer. 2021, 2020 og 2019. Temaene setter et utgangspunkt for hva du kan endre på nettsidens design, fordi vi har 2021 akkurat nå, slik nettstedet vårt ser ut. Men du kan også installere et annet tema og deretter endre forskjellige farger, ha forskjellige elementer på nettsiden. For å installere et nytt tema, fordi disse tre ikke er så bra, kan vi klikke på «Legg til nytt tema». Her får vi opp noen forskjellige temaer. En ting de alle har til felles er at de ser bra ut på forhåndsvisningen, men de fleste av dem lar deg ikke redigere så mye. Så hvis du følger denne opplæringen, må du installere samme tema som meg. Det temaet heter Ocean WP. Du kan bare søke det opp her på høyre side. Så trykker du bare på Installer. Dette er etter min mening et av de beste temaene. Det er gratis og lar oss redigere en haug. Flott, da var det installert. Da kan vi bare klikke her på Arkiver. Deretter kan vi gå og oppdatere siden vår en gang. Nå ser det allerede veldig ulikt ut. Fortsatt ikke like bra, men vi vil jobbe med det. Supert, dette var trinn 5. Det vi også trenger å gjøre nå, er å installere de riktige utvidelsene. Du spør deg kanskje sikkert nå, hva er en utvidelse? Godt spørsmål. Du kan forestille deg en utvidelse som apper på smarttelefonen din. Telefonen kommer ikke med Facebook eller YouTube eller Instagram, men du kan installere appen for å legge til funksjonaliteten på telefonen. Som standard kommer ikke nettstedet ditt med funksjonen å ha en nettbutikk eller et kontaktskjema eller lignende. Du må installere en utvidelse, sånn som en app. Fordi vi vil bygge siden vår på den enkleste måte, må vi også installere noen utvidelser for det. Akkurat her anbefaler Ocean WP oss en utvidelse som er Ocean Extra. Dette gir oss litt funksjonalitet til Ocean WP-tema. Så vi installerer det nå ved å klikke på «Begynn installering av utvidelsen». Her velger vi Ocean Extra, gå på massehandlinger, klikk «Installer» og «Bruk». Flott! Da går vi tilbake til dashboardet. Og dette var en av utvidelsene vi trenger å installere. Nå har vi noen flere meldinger her på dashboardet, men det kan vi ta senere. Vi må nå gå tilbake og installere noen flere utvidelser, så la oss gjøre det nå. Vi kan sveve over utvidelser, og deretter klikke på «Legg til ny». Og dette samme som i temaer. Her har vi en oversikt over alle utvidelsene. Her kan du også gå til populære og se flere av dem. Og vi vil søke etter noen få utvidelser her, og installere dem også. Du må også installere de samme utvidelsene for å følge denne opplæringen. Så la oss først begynne med å søke etter Elementor. Og her har vi Elementor Nettbygger. Vi kan klikke på Installer nå. Flott! Jeg vil bare la den være som den er. Normalt kan man også aktivere, men jeg vil spare litt tid, så jeg søker først etter alle utvidelsene, så installerer du dem, slik at vi kan aktivere dem alle samtidig. Så dette var Elementor. Neste trenger vi Envato Elements. Så jeg vil søke etter det. Og her har vi det. Elevato Elements, så kan vi bare klikke på «Installer nå».
Denne er nå også installert. Og nå som vi har installert alle utvidelsene vi trenger, kan vi gå til utvidelse og installere utvidelsen her til venstre. Her ser vi nå Elementor, Envato Elements, Ocean Extra og CG Optimizer. Vi trenger fortsatt å aktivere Elementor og Elevato Elements. Så vi kan også velge de to her til venstre, massehandlinger, aktiver og bruk. Nå er disse også aktivert, og vi har alle utvidelsene vi trenger. Så for å installere riktig utvidelse, sjekk. Flott! Jeg vil nå gå tilbake til dashboardets hjemmeside en gang. For her har vi nå en haug med nyheter om Elementor og OceanWP. Men vi trenger ikke dette. Så jeg går til visningsinnstillinger igjen, så velger jeg bort de to. Flott! Vi kan nå klikke bare på Skip Setup. Fordi vi ikke trenger det, og avvise det. Jeg liker å holde det rent. Deretter kan vi forbedre hjemmesiden med Ocean Extra. La meg forklare litt. Så dette kan være litt forvirrende, men du skjønner det når du følger meg. Hvert nettsted består av tre deler. Du har toppteksten din her øverst. Dette består vanligvis bare av nettstedets logo og navigering. Så har du kroppen din. Dette viser all informasjonen du vil vise på den spesifikke siden. Og så har du bunnteksten din, som er her nede. Der har du vanligvis copyright-informasjonen, og kanskje også en annen navigasjons- eller kontaktinformasjon. Vi vil bygge toppteksten slik at den øverste delen med temaet, OceanWP, den vi nettopp installerte, men kroppen og bunnteksten vi vil bygge med Elementor, så utvidelsen vi nettopp installerte. Du har også sett Elementor, sidebyggeren, i introduksjonen av videoen. Dette gjør det bare superenkelt å lage og bygge nettsteder, men det gjør det litt vanskelig å lage overskrifter. Det er derfor vi bygger overskriften med OceanWP, men kroppen og bunnteksten med Elementor sidebygger. For å bygge kroppen og bunnteksten med Elementor sidebyggeren, må vi forbedre siden litt. Så når du først er på dashbordet, kan du gå til Sider og Alle sider. Her har vi da hjemmesiden vi nettopp la til. Så jeg kan klikke på Hjem, og deretter redigere den. Dette ser vi også allerede litt annerledes ut enn sist vi var her, fordi vi har endret tema. Det vi kan gjøre nå er å bla nedover og se OceanWP innstillinger. Vi ser det fordi vi la til utvidelsen Ocean Extra. Og her må vi gjøre noen innstillinger. Så under Content Layout vil jeg velge 100% Full Width. Så nå kan jeg oppdatere siden. Hvis jeg går opp og refresher siden da, vil jeg se at den delen er borte, og det er perfekt. Deretter går vi tilbake hit og går på Header, Display Top Bar og velg Disable. Hvis jeg oppdaterer igjen og går og oppdaterer siden, ser du at den delen forsvant. Deretter kan vi gå tilbake igjen. På Title, her på venstre side, og Disable Page Title. Oppdater, og oppdater igjen på den siden. Supert. Deretter kan vi gå ned, gå til Footer, her på venstre side,
Og igjen disable. Show copyright area, disable. Og oppdater. Hvis jeg nå oppdaterer hjemmesiden, så er dette borte. Og nå har vi utgangspunktet en tom side. Og det er flott. Det er slik vi vil ha det. Du trenger heller ikke å oppdatere etter hver gang du endrer noen innstillinger. Du må bare gjøre dem alle med en gang, og deretter oppdatere. Så fungerer det. Du må også gjøre disse innstillingene her for hvert enkelt side du oppretter. Så hvis du oppretter en kontaktside eller om oss-side, må du gjøre dette. Som også er neste trinn vi skal gjøre. Så hvis du lager noen flere sider, og deretter lager Ocean Extra-innstillinger for dem. Hvis du bare vil ha én side, trenger du ikke gjøre det i det hele tatt. Du kan også gjøre det senere hvis du vil lage flere siden. Jeg skal bare gjøre det nå for å spare tid. Så for å legge til en ny side, går jeg tilbake til WordPress-dashboardet. Her under sider kan vi bare klikke på Legg til ny. Jeg vil opprette en kontaktliste, så jeg kan skrive inn kontakt. Og deretter gjør jeg de samme innstillingene igjen. La oss publisere det. Og publisere igjen. Flott! La oss se hvordan det ser ut ved å klikke på Vis side. Perfekt! Det er også tomt. Nå skal jeg lage noen flere sider, men jeg vil spare deg litt tid, så jeg gjør det litt raskere. Så jeg legger til ny, og deretter de samme innstillingene for hver side jeg oppretter. Ok, bra. Nå har jeg fire sider. Hjem, kontakt, om oss og tjenester. Og de er alle klare til å redigeres. Dette er til nummer 8. Flott. Neste gang kan vi starte Elementor sidebyggeren som vi skal redigere sidene våre med. Så jeg vil starte med å redigere hjemmesiden. Slik at jeg kan klikke på hjem. Og for å starte Elementor sidebyggeren, kan jeg klikke på Rediger med Elementor. Og dette åpner nå Elementor sidebyggeren. Flott! Det var allerede trinn 9 som startet Elementor sidebyggeren. Dette er flott. Nå kan vi fortsette å lære hvordan en Elementor side er bygd opp, og deretter begynne å redigere siden. Så hvordan er en Elementor side eller Elementor selv bygget opp? Her til høyre har du en forhåndsvisning av alt som skjer på nettstedet ditt. Så hvordan det vil se ut. Og her til venstre kan du redigere siden. For å vise deg hvordan en side i Elementor er bygd opp, vil jeg først importere en mal. Så en ferdiglaget, klar til å gå side. Senere vil jeg også slette den og vise deg alt om hvordan du bygger nettstedet ditt fra bunnen av. Jeg vil bare importere én gang for å vise deg hvordan siden er bygd opp, for dette gjør det mye enklere. For å importere siden kan du følge disse trinnene. Jeg klikker på skjermikonet her, Envato Elements. Så klikker jeg på Free Kits her på toppen. Og her ser jeg en haug med forskjellige maler, så en haug med forskjellig design. Jeg bare velger hva jeg vil. Så la oss bare si at jeg velger denne, som ser bra ut. Så klikker jeg på Install Kit. Nå er den installert, så jeg kan klikke på View Kit. Og her har vi vår installerte kit. Så la oss si at jeg vil importere denne hjemmesiden. Dette er bare for dummy formål. Så det spiller ingen rolle. Vi vil slette alt vi gjør akkurat nå uansett. Så jeg klikker på Insert Template. Nå importerer det nettstedet.
Flott! Nå har vi en klar til å gå side. Dette ser allerede veldig bra ut. Så la meg forklare deg hvordan en side i Elementor er bygget opp. Hvis jeg beveger musen rundt hele området, vil du se den er omgitt av denne blå markeringen. Dette er en seksjon. Hvis jeg går litt ned, har du også en seksjon her. Hvis jeg går lenger ned, har vi også en seksjon her. Som du kan se, er en side delt inn i flere seksjoner. Inni disse seksjonene ser du kolonner. Her til venstre er dette omgitt av denne grå prikkede linjen. Og her til høyre har vi også en. Så her til venstre og til høyre er det en kolonne. Og her har vi faktisk tre kolonner. Dette fortsetter. Så alle forskjellige seksjonene har forskjellige typer kolonner. Kanskje 1, 2, 3, 4, så mange du vil. Og inni disse kolonnene kan du finne småprogram. Så her har vi en tekst småprogram. Her har vi et knapt småprogram. Eller en annen tekst småprogram. Her har vi et bilde småprogram. For å oppsummere, består hver side av flere seksjoner. Inni disse seksjonene har du kolonner, og inni disse kolonnene har du småprogram. Du finner småprogram her til venstre side. Hvis jeg klikker på disse seks rutene, kan du også se dem. Så oversikt, bilde, tekstbehandler, video, knapp, sidelinje, Google-kart, et ikon, hva du vil. Og hvis du vil ha en av disse småprogrammene på siden din, kan du bare klikke på den, dra den uansett hvor du vil ha den. Så hvis du vil ha et av disse småprogrammene på siden din, kan du bare klikke på den, dra den til uansett hvor du vil ha den. For eksempel, vil jeg ha den i denne kolonnen. Og her har vi Google-kart inni denne kolonnen. Du kan også legge til et annet småprogram her inne. For eksempel vil jeg ha en knapp over Google-kart. Så jeg legger den der. Og der inne. Det er ganske enkelt. Og det er slik en side i Elementor er bygget opp. Flott! Så hvordan man lager en Elementor-side bygget opp? Check! Deretter vil vi lære å redigere tekst. Så det aller mest grunnleggende. Så vi kan gå tilbake til hit. Jeg vil slette disse to veldig raskt, så jeg høyreklikker på dem og klikk på slett. Så høyreklikker på denne og klikk slett. Flott! Nå er vi tilbake til de gamle innstillingene. Jeg vil heller ikke beholde denne malen for å vise deg hvordan du lager en tekst. Så dette var bare for å vise deg hvordan en side er bygd opp. Så jeg vil klikke X her øverst i seksjonen. Og jeg vil gjøre det her til sidene er borte. Og dette er ganske raskt. Flott! Flott! Ok, så nå har vi en blank side igjen. Og dette er perfekt for å lage en tekst. Vi må først legge til en seksjon. For akkurat nå er den tom. Så inni denne delen må vi legge til kolonner. Så jeg trykker på pluss her. Nå har vi en seksjon. Og her kan jeg bestemme hva slags kolonnestrukturer jeg vil bruke. Kanskje en kolonne, to, tre, fire, hvor mange jeg vil. Jeg vil begynne enkelt og bare velge én. Flott! Og her har vi det. Seksjon og kolonne. Og for å redigere teksten går jeg hit på småprogrammene igjen. Og jeg vil bestemme med å bruke en overskrift. Så jeg klikker på denne og drar den til høyre til jeg ser denne blå tingen, hvor jeg skal slippe den. Etter at jeg har droppet det, åpner det automatisk redigeringsmeny her til venstre. Men hvis jeg noen gang vil redigere den igjen, kan jeg også bare høyreklikke på den og velge Rediger overskrift. Så åpnes den. Eller jeg kan også bare klikke på den, så åpner den også. Så her kan jeg redigere overskriften. Denne redigeringsmodulen har alltid tre forskjellige alternativer. Du har innhold, stil og avanserte innstillinger. La oss starte med innholdet.
Her kan vi endre titlen på innstillingen. For eksempel kunne jeg kalle dette WordPress. Hvis jeg ville, kunne jeg også gjøre dette til en lenke. Så hvis jeg for eksempel vil knytte den til en YouTube-kanal, kan jeg kopiere YouTube-nettadressen og lime den inn i lenken. Hvis noen nå klikker på WordPress, vil det føre dem til YouTube. Jeg kan også begynne å skrive inn for eksempel kontakt. Og nå foreslår Elementor meg allerede kontaktlisten, kontaktsiden min. Så hvis jeg klikker på den, fører den meg til kontaktsiden, som også er et alternativ. Jeg vil ikke ha en lenke her i det hele tatt, så jeg sletter den igjen. Ok, her har vi også endre justering av overskriften. Så akkurat nå er den satt til venstre, så vi kan også sentrere den, slik at den blir midt på nettstedet. Eller vi kan sette den til høyre, men la oss sentrere den. Dette er nesten alt for innholdet. Dette skiller seg også litt mellom småprogram for en normal overskrift. Dette er alt vi kan redigere her i innholdet, men du vil også se det senere i forskjellige småprogram. Neste kan vi gå til stil, for å redigere stilen på denne teksten. Her kan vi begynne med å redigere tekstfargen. Her kan jeg bare klikke på den blå, og så endres den. Jeg kunne dra rundt dette punktet for å velge en annen farge her. Jeg kan også velge en annen farge fra denne linjen, så en annen tone. For eksempel hvis jeg vil ha den lilla, eller gul, eller rød, eller hva jeg vil. Så kan jeg også endre gjennomsiktigheten, så hvor mye du kan se den. Hvis jeg drar denne linjen rundt, kan du se at den blir veldig lett, og så kan jeg heller ikke se den lenger. Hvis du vil komme deg ut her, kan du klikke på fargen igjen. Så er du ute av innstillingen. Flott! Her har du også tekstfarger, eller tekstinnstillinger, og det tar litt tid å forklare, og det er ikke så viktig. Men hvis du er interessert i det, vil jeg koble til en opplæring og hvordan du bruker det øverst til høyre i denne opplæringsvideoen. Ok, her kan vi også endre design på teksten. La oss klikke på dette blyantikonet for å redigere det. Og her kan vi nå endre fontfamilie fra Roboto til andre du liker. For eksempel vil jeg bruke Rufina. Så kan jeg endre størrelsen, så hvor stor dette ordet skal være. For eksempel så stor. Jeg kan endre teksttykkelse, så hvor fet den skal være. Kanskje 800 eller 900, veldig tynn, uansett hva du foretrekker, kan du gjøre om. Så hvis det er store eller små bokstaver, bruk store bokstaver, uansett hva du foretrekker. Du kan endre stilen til kursiv eller normal. Det har du sannsynligvis sett før. Du kan også endre bokstavavstanden, slik at det er litt mer mellomrom mellom bokstavene, eller mindre mellomrom. Ok, det er i utgangspunktet alt for design. Så kan vi også klikke på den blyanten igjen. Hvis du vil sette den tilbake til det du hadde før, fordi du ikke likte innstillingene du akkurat gjorde, kan du også klikke tilbake ved å trykke på «Tilbake til standard». Ok, jeg klikker her. Flott. Vi kan også legge til tekstskygge, slik at du kan klikke her og legge til skygge til teksten, slik at du kan gjøre den mer uskarp. Endre hvor den er, plassert horisontalt eller vertikalt, men jeg vil egentlig ikke anbefale å bruke skygger fordi det ikke ser så bra ut. Du kan også endre skyggefarge og gjennomsiktighet, så hvor mye du kan se den. Men som sagt så ser det ikke så bra ut, så jeg lar det være. Ok, vi kan også gå til avansert, men dette er egentlig ikke nødvendig nå. Så jeg vil la det være for nå og gjøre det senere. Flott! Det er slik du kan legge til tekst.
Nå kan vi gjøre det samme for en vanlig tekstbehandler. Fordi dette akkurat nå er bare en overskrift, men kanskje du har normal tekst du også vil skrive. Så jeg kan velge tekstbehandler. Og kanskje vil jeg ha den under her. Og så kan jeg dra den til høyre, slippe den der, og her har vi normal tekst. Og som du ser er dette også delt inn i innhold, stil og avansert. Her på innhold kan jeg bare endre teksten. Jeg kan skrive litt mer. Jeg kan gjøre den feit, kursiv, sett til lenke. Dette fungerer i utgangspunktet det samme som Google Docs eller Word. Du kan legge til en nummerert liste og alt det der. Vi trenger egentlig ikke resten her. Dette er unødvendig. Så vi går videre til stil. Og dette er også det samme. Men denne gangen har vi justering av stilen og ikke i innholdet. Så jeg kan også sentrere den. Jeg kan for eksempel endre tekstfargen til en mørkere sort. Jeg kan endre skriftbildet for å gjøre teksten litt større. Her har vi nå tre linjer, så det vi kan gjøre er å endre linjeavstanden for å gjøre den kanskje litt mindre høy. Kanskje jeg liker det. Ok. Så, som du ser, dette er i utgangspunktet det samme som i overskriften, så jeg bruker ikke mye tid her. Bare prøv å eksperimentere litt med det, så skal det funke. Greit. Det er redigering av tekst. Flott! Check! Det er allerede en av de viktigste trinnene, for hver annen småprogram er i utgangspunktet det samme. Nå skal vi lære hvordan du kan andre ting, fordi du kanskje gjorde noen innstillinger du ikke likte, eller har noen ting du vil angre. Så det er også veldig viktig. Så la oss komme tilbake dit. Hvis du bruker PC, kan du trykke på Ctrl og Z. Hvis du har Mac, kan du klikke på Kommando og Z. Så går det tilbake et trinn hver gang du trykker. Så hvis jeg klikker på det, går det tilbake et trinn. Det du også kan gjøre, er å trykke nederst her for å se tidligere versjoner. Så hvis du klikker på den, så ser du et valg og tidligere versjoner. I valg ser du hver eneste handling du gjorde siden du sist lagret. Så for eksempel, hvis jeg vil gå tilbake til da vi justerte justeringen av overskriften, kan jeg klikke her. Og det ser vi allerede er mye annerledes ut. Jeg kunne også gå opp igjen, redigere overskriften, transformere den, og så her har du alltid det du har gjort. Og så er det bare å gå tilbake til disse tingene, til det punktet du vil være på. Ok. Men hva om du vil gå tilbake til en veldig gammel versjon? Kanskje fra 2 uker siden da du sist lagret? Det kan du også gjøre ved å gå til tidligere versjoner. Og her har du alle versjonene du har lagret. Så hvis jeg klikker på oppdater, vil den lagre og være her inne. Så da kan jeg gå tilbake hit. Nå endret det seg egentlig ikke mye, fordi vi har ikke gjort så mye enda. Eller jeg har ikke lagret for en uke siden. Men normalt sett ville du ha alle ting du lagret her. Så du kan bare gå tilbake og gå tilbake til dette punktet. Så da må du klikke på Apply, og det vil fungere. Ok, så angre ting. Check! Nå skal vi redigere noen knapper. Også en veldig viktig småprogram. Så la oss gå tilbake til småprogrammene her. Her har vi den vakre overskriften vår, og jeg vil legge til en knapp under den. Så jeg vil faktisk ikke bare ha en knapp, jeg vil ha 2 knapper ved siden av hverandre. Så her har vi en til venstre og en til høyre. Men vi har bare en kolonne her inne. Så det jeg kan gjøre er å bruke den indre seksjonen. Dette er veldig bra. Så hvis jeg klikker på den indre seksjonen og drar den her til høyre under WordPress, legger jeg til en seksjon inni seksjonen som lar meg endre kolonnestrukturen inni denne delen. Her har jeg nå til venstre og en til høyre. Hvis jeg ønsker å ha 4 eller 3 kolonner her inni den lille delen, kunne jeg bare høyreklikke her og legge til ny kolonne.
Og nå vil jeg ha 3. Ok, jeg velger å slette denne faktisk. Så jeg klikker bare på høyre og klikker på slett. Så nå har vi en til venstre og en til høyre og den vakre overskriften vår. Jeg vil ha en knapp her til venstre. Så jeg klikker på knapp, drar den inn her og slipper den. Så nå har jeg en knapp. Og her har vi også igjen innhold, stil og avansert. Under innhold kan vi endre type, teksten og link. La oss gjøre det veldig raskt. Så type er bare noen forhåndsopprettede oppsett. I utgangspunktet så info, suksess. Men de endrer seg bare fargen. Så spiller ingen rolle hva du velger her. Så kan du endre teksten akkurat nå. Du står klikk her. Vi kan kanskje endre det til lær mer. Ok, nå kommer sannsynligvis den viktigste innstillingen for en knapp som er link. Du vil at folk skal klikke på knappen for å lede dem til en annen seksjon eller et annet nettsted. Så her under link kan vi ha noen forskjellige alternativer. Vi kunne koble den til YouTube. Så jeg må bare lime inn lenken til YouTube, og da vil den føre oss til YouTube. Vi kan også koble den til et annet side hos oss. Jeg kan bare begynne å skrive inn for eksempel kontakt, og deretter foreslår Elementor kontaktsiden som jeg har opprettet. Jeg kan bare klikke på den, og så fører den til kontaktlisten hvis noen klikker på den, eller du kan føre dem til et helt annet del av nettstedet. Så hvis jeg for eksempel hadde en seksjon der jeg vil at folk skal kontakte meg, kan jeg kalle den hashtag kontakt. Og da vil det føre folket ned til den delen av nettstedet hvis jeg klikker på den knappen. Bare husk at jeg kaller denne hashtag kontakten. Jeg vil senere legge til kontaktseksjonen, så da får vi se hvordan det fungerer. Jeg må bare huske at det var det jeg kalte den. Du kan også endre hvor den fører. Hvis jeg klikker på linkvalg, kan jeg si åpne den i et nytt vindu. På denne måten vil vinduet forbli åpent, og det vil åpne i en ny fane. Men jeg kommer til å la det være. Ok, justeringen kan være midt i eller til venstre. Jeg vil la den være midt i, kanskje. Du kan også alltid klikke på denne forhåndsvis-knappen. På den måten vil du se live-versjonen, eller da hvordan den vil se ut i full versjon, uten alt dette til venstre. Ok, så justeringen midt er sannsynligvis greit. Du kan til og med legge til et ikon, så hvis jeg legger til på pluss, kan jeg legge til et ikon som passer til knappen, som for eksempel denne boblen. Så nå kan jeg klikke den på sett inn, og vi har den her inne. Vi kan endre størrelsen på hele knappen, slik at vi kan gjøre den til en stor eller ekstra stor. La oss bare la det være på medium. Vi kan endre ikonets posisjon til kanskje etter teksten, og så avstanden, slik at det er litt mer mellomrom mellom ordet og ikonet. Flott! Så det er alt for innholdet. La oss komme inn i stilen. Her kan vi endre skriftbildet igjen. Så hvis jeg klikker på den, kan du endre familiestørrelsen. Alt på alt du allerede har sett for tekst. Det er det samme. Så jeg kommer ikke til å gjøre det igjen. Du kan endre tekstskyggen. Men dette er bare en skygge som er ganske stygg. Dette her er ganske interessant, for vi har normal og musepeker over. Akkurat nå ser du den vanlige versjonen av knappen. Men hvis jeg beveger musen over den, er dette det som kalles for musepeker over. Så her kan jeg altså velge musepeker over og bestemme hva som skjer hvis noen beveger denne musen over knappen. La oss starte med de normale innstillingene først. Her kan jeg endre tekstfargen. Akkurat nå er det riktig tekst. Vi kan også gjøre den oransje, for eksempel, eller svart. Sånn. Uansett hva du foretrekker.
Så kan jeg klikke på fargen igjen, og vi kan også endre bakgrunnsfargen på denne knappen. Som for eksempel vil jeg ha den lyseblå. Kanskje slik. Ok, da kan jeg klikke på bakgrunnsfargen igjen. Ok, dette ser allerede ganske bra ut. Det jeg kan gjøre nå, er å gå på musepeker over, sett tekstfargen, kanskje også til hvit, og bakgrunnsfargen skal kanskje være litt mørkere blå. Så jeg velger blå her, og velger litt mørkere blå. Ok, og hvis jeg nå svever over knappen, blir den litt mørkere. Dette er hva du vil. Og når folk holder markøren over knappen, vil de tro, ok, noe endrer seg, så de vil forstå at det er en knapp. Du kan til og med legge til en annen animasjon, som kan skje da hvis noen svever over den. Som for eksempel at knappen vokser litt. Sånn, det var ganske kult. Vi kan også la den gå tilbake til normal. Ok, neste er rammetype. Dette er akkurat nå vi satt til ingen. Men kan også gjøre det til en dobbeltkant, og bredden kan vi sette til 3. Vi ser rett og slett ingen grenser, fordi det ikke har en ekte farge. Så la oss velge farge, og kanskje rød. Nå kan du se en liten kant rett utenfor knappen. Dette er stort sett nyttig hvis du har en gjennomsiktig knapp, slik at du kan se kanten av knappen. Ok. Nå skal jeg gjøre den gjennomsiktig igjen, fordi vi egentlig ikke trenger en kant, og så sett bredden til 0. Her kan du endre avstanden rundt. Dette er bare avstanden fra ordet til kanten på knappen. Så hvis jeg lagde denne til 60, ville dette være mye større. Men la oss bare la det være 0. Du kan også koble disse fra hverandre, som for eksempel endre for topp og bunn til 25, og for siden til bare 15. Hvis du vil tilpasse litt mer, kanskje du liker det. Her er det avrundet kantlinje. Dette viser hvor runde kantene kan bli. Vi kan putte inn 50, og da blir det senest slik ut. Eller vi kan trykke på link verdiene sammen. Dette gjør at vi kan sette inn individuelle verdier, som for eksempel 50 og 15. Og da 15 her borte også. Det ser ganske kult ut. Ok, det er i utgangspunktet alt for knappen. Du kan også gå til avansert, men det trenger vi egentlig ikke nå. Bra. Så kan vi gå tilbake til småprogrammene her. Og nå designet jeg et av knappene mine som jeg liker veldig godt, og som jeg vil bruke. La oss si at jeg vil bruke denne knappedesignen oftere. Dette kan du gjøre på noen forskjellige måter. Du kan enten dra en ny knapp inn i området der jeg vil ha den, for eksempel her til høyre, og jeg kan høyreklikke på den knappen, klikke på kopier, høyreklikke og klikke på lim inn stil. På denne måten limes inn stilen til den knappen inn, slik at alt jeg trenger å gjøre er å endre innholdet på denne nye knappen. Så det jeg må endre er teksten og alle de tingene der. Det du også kan gjøre, hvis jeg sletter denne raskt, velge å duplisere denne knappen, altså høyreklikk og dupliser. Nå har jeg 2 av dem. Så kan jeg bare klikke på den og dra den til høyre, så har jeg samme knapp 2 ganger. Eller du kan også bare slette den. Kopier den knappen. Høyreklikke kopiere, høyreklikke og lime inn. Deretter lime inn knappen her. Det jeg absolutt vil foreslå er at du hvis bestemmer deg for å kopiere og lime inn stiler, eller kopiere og lime knapper, er å sørge for at det ene designet ditt er veldig bra første gangen. Og hvis du liker det, og deres respons, som vi kommer tilbake til senere, er bra, så bruk den flere ganger. På denne måten trenger du bare å gjøre stylingsarbeidet én gang.
Du kan gå inn og endre fargene og all tilpasningen. Så det sparer deg en hel haug med tid. Flott! Og det er slik du kan redigere knapper. Check! Nå kan vi starte med å redigere bilder. Så la oss gå tilbake til Elementor her. Det er to typer bilder. Du har bildet, de er her, og du har bakgrunn. Først begynner vi med å legge til et normalt bilde, og deretter redigerer vi bakgrunnen for denne delen. Først vil jeg legge til en ny seksjon, så jeg trykker på pluss, og denne gangen vil jeg ha to, så jeg velger to kolonner. Og her til venstre vil jeg ha et bilde, så jeg klikker inn på denne småprogrammet igjen, og så velger jeg et bilde og drar den inn her. Så nå har vi et bilde, og det samme som på knapper og tekst har vi innhold, stil og avansert. La oss starte med det normale bildet. Her kan vi bare velge vårt bilde. Så hvis du vil endre det bildet, kan du klikke på det her. Og du kan enten laste opp en fil, eller hvis du allerede har et lastet opp et bilde, kan du gå til mediebiblioteket. Her ser du alle bildene du har brukt før. Her har vi alle disse bildene fordi vi brukte dem i den malen vi importerer. Så jeg kan laste opp en fil ved å klikke på «Last opp filer» og «Velg filer». Så jeg velger den fra en datamaskin min. Og deretter klikker jeg på «Åpen», og den lastes opp. Så nå setter jeg den inn i media. Pass på at den ikke er for stor. Noe rundt 100 kilobit for normale små bilder er greit. Men det skal ikke være mye større. Så da kan jeg sette den inn i media. Og her har vi det. Nå er dette ganske stort. Vi kan også gjøre det mindre her under på bildestørrelsen. For eksempel middelstor eller middels. Deretter mindre. Eller du kan også lage en tilpasset størrelse. Så si 250 ganger 50. Og deretter klikk på bruk. Dette vil nok se ganske rart ut, men du kan endre det. Du kan endre justeringen slik at den er i sentrum. La oss gjøre det andre på 250 også. Dette ser bedre ut. Ok, du kan endre justeringen, du kan legge til bildetekst hvis du vil, eller du kan til og med legge til en link. Så hvis noen klikker på den, at det skjer noe. Vi kan gå inn i stilen til dette bildet. Vi kan endre bredden og høyden igjen manuelt for å sikre oss at det passer bedre. Vi kan endre gjennomsiktigheten slik at det blir mer gjennomsiktlig eller mindre. Selv om du muspeker over den. Hvis jeg svever over den, får den en litt mer gjennomskue. Ok, la oss komme tilbake til det normale, og du kan til og med legge til en rammetype. Hvis du vil ha en kant rundt den, kan du legge den til. Jeg kommer til å forklare det, og du kan endre kantlinjen slik at vi gjør det litt mer rundt. Dette kan se ganske kult ut. La oss si 15 rundt, og så blir kanten avrundet litt. Ok, så er det i utgangspunktet hvordan du redigerer bilder. Det viktigste er å laste opp bildet og sørge for at det er riktig størrelse, slik at kvaliteten forblir høy. Og så er det bare å leke med høyden og med bredden og se hvordan det ser ut i virkelig liv. Ok, jeg vet at dette ikke ser så bra ut enda, men vi skal jobbe med detaljene om et øyeblikk. Bra. Så det er slik du redigerer normale bilder. La oss komme tilbake til småprogram. Ok. Vi kunne nå fortsette å redigere flere småprogram. Hvis jeg ville ha Google Maps her inne. Og jeg kan legge til blogginnlegg. Men her er bildebokser, ikonbokser, stjernevurderinger og bildekarusell. Mange ting kan endres her inne.
Du kan se en kul teller. Hva jeg liker kan være her. Men redigeringen er nesten det samme. Jeg skal vise deg hvordan du reagerer. Jeg viser deg hvordan du kan redigere knapper, tekst og bilder. Hvis jeg for eksempel ser på ikonet, er det nesten det samme. Du går inn på innhold og ser hva det står. Endrer innholdet og endrer stil. Det er alltid det samme. Du har normal, markør over, størrelse, typografi og farger. Så det er ikke så mye annerledes. Så vil jeg bare foreslå å prøve det selv. Så hvis du ikke liker det du gjorde, er det bare å gå tilbake. Så jeg skal la det være som det er. Nå skal vi arbeide med bakgrunnen og størrelsen på denne delen. Så for å gjøre det kan vi redigere seksjonen ved å klikke her oppe på de 6 punktene. Og deretter redigere seksjonen. Vi kan også høyreklikke inne på tomt område og deretter klikke på rediger kolonnen, som vil da ha samme effekt. Når du redigerer en seksjon eller en kolonne, kan du også redigere kolonner, har du også oppsett, stil og avansert. Vi skal redigere seksjonen for øyeblikket i oppsettet. Du kan endre innholdsbredden fra boksen slik at den dekker helt fra venstre til høyre. Men har en liten gap på sidene, eller vi kan velge full bredde. Så nå ser du at det går helt fra venstre til høyre. Jeg kan velge lik sidebredde, så du kan til og med velge hvor bred den skal være. Ok. Du kan også velge høyden. Dette er sannsynligvis det viktigste her i seksjonen. Så akkurat nå er den satt til standard. Så jo flere småprogram jeg legger til, jo større blir den. Det du kan også gjøre er å tilpasse til skjerm, så passer den nøyaktig inn på skjermen min, som du kan se her. Eller du kan også velge min høyde, og deretter si hvor høyden skal være. For den første delen vil jeg alltid foreslå å velge tilpass til skjerm, slik at du har en hel seksjon med et stort bilde, en kul tekst, og deretter en knapp som kan føre deg lengre ned. For det neste vil jeg foreslå å bruke minimum høyde eller standard. Bra. Så vi har redigert høyden på denne seksjonen. Du kan også endre plasseringen i kolonnen til topp, slik at den er i høyre eller sentrert eller på bunnen. Jeg skal velge på midten, og resten er i orden. Så kan vi gå inn på stilen. Og her kan vi endre bakgrunnen for denne seksjonen. Akkurat nå er den helt klar, som er ganske kjedelig. Det vi kan gjøre er noen forskjellige ting. Vi kan ha en bakgrunnsfarge. Så da velger jeg på klassisk. Her kan du velge fargen, som for eksempel blå eller sort, eller hva enn jeg liker, slik at du har en bakgrunnsfarge. Du kan også gjøre det mer gjennomsiktig. Det kommer jeg tilbake til. Du kan også legge til en bakgrunnsvideo. Vi skal gjøre det om et sekund. Det du kan også gjøre er å velge forløpning, og på den måten vil du ha to farger. Så du kan ha den første fargen din her, og en annen farge, slik at de går i hverandre. Der kan du også endre plasseringen hvor de møtes, også vinkelen. Og hvis den er lineær eller radiell, så fra utsiden til innsiden. Og du kan også endre de to fargene, så kanskje en eller fra en mørkeblå til lyseblå. Dette kan være ganske kult, spesielt hvis du går litt og kanskje bare litt, for den måten er det mindre kjedelig å bare bruke enkle farger. Men du kan leke litt med det og se hva du liker. Du kan også velge noe som er ganske kult, en videobakgrunn. Så hvis jeg for eksempel går inn på YouTube og søker på GoPro Surfing, så kan jeg velge en video ved å trykke på kopiere linken og lime den inn her. Jeg ville hatt en videobakgrunn som er veldig kul.
Du kan også stille starttiden, så kanskje 25 sekunder til 70 sekunder. Altså når den begynner å spille, og når den slutter å spille. Så har du en veldig vakker bakgrunnsvideo som du kan se på. Du kan også bestemme om den skal spilles på mobil eller ikke. Fordi noen liker ikke å se videoer på sine mobile enheter. Så hvis du ikke vil spille den på mobil, kan jeg foreslå å bruke en bakgrunn-reserveløsning. Så et bilde som vises hvis videoen ikke kan spilles av. I dette tilfellet velger jeg dette bildet. Jeg vil foreslå å bruke det. Du kan også ha bakgrunnsoverlegg. I tilfelle dette er veldig lyst, og teksten kanskje er lys, slik at du vil at teksten skal stikke ut mer. Da kan du velge bakgrunnsoverlegg. Velg en farge, kanskje svart. Og som du ser, ble det nå mørkere. Og slik kan du gjøre det, og du kan også endre gjennomsiktigheten her. Nå blir den helt svart, eller du kan bare ha den litt, for å få teksten til å skille seg ut mer. Bra. Så kan du gå på bakgrunnen igjen, og velge en annen. Du kan også velge en lysbildefremstilling. Dette er i utgangspunktet bare mange flere bilder. Du kan legge dem til her. Ok, jeg ønsker å vise deg hvordan du kan legge til et bakgrunnsbilde, for det er sannsynligvis det viktigste. Så la oss gå tilbake til klassisk. Jeg ville bare vise deg de andre, slik at du kan se hvordan man gjør det, og slik at du kan leke litt med dem selv. Videobakgrunner er kule, men gjør nettstedet ditt litt tregere. Så jeg vil ikke nødvendigvis anbefale dem. Så, for å legge til et bakgrunnsbilde, kan du bare klikke på pluss, som får vanlige bilder, og gå på enheten og velge fra mediebibliotek, eller du kan laste opp en fil. I mitt tilfelle har jeg ikke et bilde nå, så jeg ønsker å vise deg et ganske kult nettsted der du kan få bilder. Det heter pexels.com, og her er det pexels.com. Her kan du bare søke etter bilder. Kanskje du kan søke på ørken. Så kan du bare bla ned og velge et bilde du synes er kult. Og her kan vi bare laste den ned. Men sørg for at du ikke laster den ned den originale størrelsen, for det kan være for stor, og det trenger vi ikke. Så stort bilde kan være i orden. Nå kan jeg velge stort, laste ned gratis, og det er flott. Og nå kan jeg velge filen, eller du kan bare dra den over, så vil den laste seg ned. Og her må du sørge for at den har rundt 330 kilobit. Dette er greit for et stort bilde. Men jeg vil også anbefale å ikke bruke for mange av disse bildene. Det gjør at nettstedet ditt blir tregt. Og hvis nettstedet ditt er tregt, er det ikke bra for SEO. Ok, nå sett inn media. Og nå har du et bakgrunnsbilde. Det ser ikke så bra ut akkurat nå. Men jeg vil sannsynligvis endre størrelsen litt, fordi det er satt i standard nå. Her er det viktigste innstillingen å velge heldekkende. På denne måten klemmer det seg automatisk bildet inn slik at det passer på nettstedet ditt. De andre alternativene er ikke like bra, fordi det kan ofte se dårlig ut på andre enheter. Så hvis skjermen er mye større, ser det ofte rart ut. Heldekkende er sannsynligvis det beste valget for bakgrunnsbilder. Ok, resten er helt ok, og det ser bra ut. La oss se om vi har et bakgrunnsoverlegg. Og det har vi. Det er det samme som for videoen. Hvis jeg gjør det til 0, så vil du se at det blir litt lyst, og da kan vi ikke se WordPress så bra. Men hvis jeg gjør det litt mørkere, ser det bedre ut. Ok, la oss se hvordan det ser ut. Ja, ganske bra. Ok, det liker jeg. Og det er slik du kan legge til eller redigere bakgrunnsbilder, normale bilder, bakgrunnsfarger, bakgrunnsgradient og bakgrunnsvideoer. Og hvis du til og med vil ha lysbildefremstilling. Ok, og det er veldig viktig. Det vi kan gjøre nå, for å gjøre det litt kulere. Må også først redigere bilder, check. Og før vi gjør siden responsive, la oss gjøre nettstedet ditt kulere. For jeg tror vi kan gjøre er litt mer redigering.
Så noen få ting her. Hva du kan også gjøre når du redigerer seksjoner. Redigere. Skille mellom seksjonene. Da for eksempel fra bunn. Da kan jeg vise deg noen forskjellige typer, som for eksempel fjell. Og som du kan se, så har vi denne skillen nederst på seksjonen vår. På denne måten har du et renere overgang til neste seksjon. Jeg tror dette gjør det mye kulere enn å bare se en ren kant. Du kan også endre bredden på den, og høyden, og hvordan du liker den, så kan du se hvordan den ser ut. Slik. Men dette er ganske kult. Ok, du kan også legge øverst. Ok, det er bra. La oss gå tilbake. Jeg skal også vise deg marg og avstanden. Jeg tror for eksempel i dette tilfellet at denne seksjonen er for nær seksjonen øverst. Så det vi kan gjøre er å redigere denne seksjonen, gå til avansert, og her har vi marg og avstand rundt. Avstand er på midten, og marg er på utsiden. Så hvis jeg ønsker å ha litt plass i toppen, vil jeg linke verdiene sammen til disse verdiene. Og for toppen vil jeg velge prosent her. Dette sier hvor mye plass jeg vil ha. Kanskje 4% er bra. Ja, si 5%. Det er mye bedre. For her har vi mer avstand. Vi kan også gjøre det samme for visse småprogrammer. Eller for en kolonne. La oss si at jeg vil ha mer avstand i dette bildet. Det jeg kan gjøre er å redigere bildet ved å trykke på Rediger bildet. Jeg kan gå til avansert. Og her har vi også marg og avstand. Hvis jeg for eksempel endrer avstand til 50. Så har vi da mye mer plass rundt kanten av bildet. Vi kan også gjøre den til 0 igjen, fordi vi allerede har endret størrelsen. Men vi kan også endre margen. Hvis jeg linker verdiene sammen, kan jeg for eksempel velge prosent og gi det mye mer plass til toppen. Eller også til bunnen. Slik kan du bevege bildet rundt. Småprogrammer og kolonner slik du liker det, og plassere dem hvor enn du vil. Ok, så det er marg og avstand. Det siste jeg vil vise deg er bevegelseseffekter. Så for eksempel er dette bildet ganske kjedelig. La oss gjøre det litt kulere ved å redigere det. Gå til avansert, og deretter bevegelseseffekt. Og la oss si fade in. Nå sakte. Vi kan gjøre det litt tregere for animasjonens varighet, eller også fade in fra høyre, eller fade in fra venstre. Så hvis jeg oppdaterer siden min, forhåndsviser endringene, kan jeg se det her at vi har overskriften. Og hvis jeg går ned, så løper den inn fra venstre, som er ganske kult. Ok. Ja, slik liker jeg det allerede. Det er bra. Hvis du ønsker det, kan vi redigere. Som du husker, så redigerte vi en knapp som vi kalte hashtag kontakt. Og det kan vi fikse nå. Hvis jeg ønsker å bla ned til denne delen, kan jeg klikke på hashtag kontakt. Kan jeg redigere denne delen ved å gå til avansert. CSS-ID skriver inn kontakt. Hvis jeg da oppdaterer siden og velger å gå til siden min, kan jeg klikke på lær mer, og da vil den rulle ned til kontakten. Slik funker det. Flott! Nå kan vi gjøre responsive modus. Også til en veldig viktig poeng. Hvis jeg er i Elementor, og så siden min på responsmodus, kan jeg gjøre det ved å klikke her på responsmodus-ikonet, og velge enheten nettbrett, for å vise hvordan den vil se ut i nettbrettet.
Eller jeg kan også velge mobil for å se hvordan den skal se ut på en mobiltelefon. I dette tilfellet er eksempelteksten her alt for stor. Så hvis jeg vil gjøre om dette, kan jeg redigere teksten ved å klikke på WordPress. Nå redigerer jeg teksten. Da måtte jeg gå inn på stil og skriftbilde for å endre størrelsen på denne teksten. Det som er bra med Elementor er alt vi trenger å gjøre for å gjøre den responsiv. Her ved siden av størrelsen, fordi jeg kan endre størrelsen, velg mobilikonet. På den måten redigerer jeg bare mobilversjonen. Jeg kan gjøre dette veldig lite nå. La oss si denne størrelsen. Men hvis jeg bytter tilbake til skrivebordet, er det fortsatt veldig stor, eller også veldig stor på nettbrettet. Men i mobilversjonen forble den liten. Jeg kan nå se hvilken størrelse jeg liker. Kanskje dette er bra. Du kan gjøre det samme for forskjellige andre ting. For eksempel når det gjelder teksttykkelse. Gjør om og dekorasjon. Ser vi ikke dette mobilikonet? Det er fordi jeg ikke kan endre det bare på mobilversjonen. Men for linjeavstand og bokstavavstand kan jeg gjøre det. For eksempel kunne jeg gjøre dette for mobilversjonen. I stasjonære mobiler ville det være det samme. Så bare sørg for at du har valgt dette mobilikonet. Eller hvis du vil redigere nettbrettversjonen, nettbrettikonet valgt. Og så endres det på denne måten. Ok, så WordPress ser bra ut nå. Jeg må også redigere knappene, men her vil jeg at det skal være det samme. Så jeg går inn på stilen. Gå opp, la oss se skriftbildet og størrelsen. Mobilikonet. Og gjør dette litt mindre. Gi det litt mer avstand til bunnen, for eksempel. Så jeg vil redigere den, gå ned til avansert, fjerne koblingen til verdier, mobil er valgt, og til bunns kan jeg gi den litt mer plass. Så nå ser det bra ut. Det er slik du kan gjøre det. Jeg vil bare gå innimellom for å se om det ser bra ut på mobiltelefon, skrivebordet og på nettbrettet. For det viktigste er at 50% av det besøkende kommer fra mobilenheter. Flott! Og det er slik vi kan redigere siden vår og gjøre den responsiv. Check! La oss gå tilbake til skrivebordsmodus. Og neste trinn er å omplassere eller slette små program, kolonner og seksjoner. Ganske enkelt. For eksempel, hvis jeg vil ha denne knappen til høyre, kan jeg enten flytte kolonnen til høyre, ha det her eller lengre nede hvis jeg vil det, eller til høyre hvis jeg vil, hvor enn jeg vil ha den. Jeg kan bare klikke på den, dra den rundt til en av disse blå boksene vises, så kan jeg slippe den. Du kan gjøre det samme for seksjoner. Jeg kan bare klikke her på de 6 punktene, og for eksempel dra den opp, så vil jeg ha den her øverst, og dette da nederst. Hvis jeg ikke liker noe, kan jeg høyreklikke og klikke på slett. Og jeg kan også klikke her bare på X-en. Og jeg kan også gjøre det samme her, eller for småprogram, eller for hele kolonner. Nå har jeg bare én kolonne her. Det er ganske enkelt. Bare å dra rundt eller slette ting. Ok. Neste trinn er å jobbe med maler og blokker. Et viktig triks jeg vil vise deg, fordi jeg vil spare deg en god del tid, la oss klikke her på X. Nå har vi en tom side. Det jeg foreslår, er at du lager et nettsted, bygger ikke alt fra bunnen av. Realistisk tar dette alt for lang tid, og vil ikke se like bra ut som når du bruker forhåndsmalte maler. Disse malene er gratis og laget av profesjonelle webdesignere, så dette sparer deg en god del tid. Og du kan bare importere dem, og deretter endre innholdet og designet etter eget ønske. Du har i utgangspunktet to alternativer. Du kan enten importere en hel nettsted, så en mal,
eller du kan importere en del av en nettsted, så en blokk. For å gjøre det kan vi klikke her på Envato Elementor, og her ser jeg enten gratis kits, som vil være hele nettstedet, eller gratis blokker. La oss si at du ønsker å lage et nettsted for en restaurant. Så da kan du bare gå under her på kategorier, gå til mat og drikke, og du kan se om det er noen du liker her. Hvis du ikke finner noe du liker, kan du bare lete etter noe annet. Du kan til og med som restauranter bruke en mal for en advokat. Det handler ikke så mye om det faktiske innholdet på nettstedet, men det handler mer om designet. Fordi du til slutt fortsatt må legge inn dine egne bilder, din egne tekst og dine egne småprogram. Det handler mer om hvordan det er bygget opp. Så jeg foreslår at du søker etter kits som passer til din smak. For eksempel her, hvis jeg vil se på dette bryggeriet, kan jeg klikke på forhåndsvisning for å se hvordan det ser ut. Her ser jeg de forskjellige sidene. Så dette vil være hjemmesiden, kanskje en annen hjemmeside. Du kan også se titlen under den. De som er merket med Pro fungerer bare med Pro-versjonen av Elementor. Men du kan fortsatt importere dem, men du kan ikke bruke alle småprogrammene som krever da Pro. Men du kan fremdeles bruke designet og bare gjøre det som passer for siden din. Her kan du se hvordan det ser ut, og hvis du liker noe, kan du bare trykke på da Install Kit, og deretter klikke på View Kit. Og du ser det her i dine installerte kit. Og hvis jeg for eksempel vil redigere hjemmesiden, kan jeg importere hjemmesiden, og hvis jeg er på min omsiden, og jeg vil redigere, at jeg kan importere omsiden, og så videre og så videre. Det er ganske enkelt. For eksempel vil jeg sette inn hjemmesiden. Dette vil ta et øyeblikk. Og nå vil jeg ha en hel webside inne og bare få den til å passe. Slette ting jeg ikke trenger. For eksempel trenger jeg ikke denne. Jeg trenger ikke denne. Og så videre og så videre. Bare endre tekstene og bildene. Ok, jeg liker dette så langt, men jeg vil også ha med Google Kart der inne. Det kan du også gjøre, enten å bygge det selv, eller bare legge det til som en blokk. Så det du kan gjøre er å klikke her på Envato Elementor igjen. Og i stedet for å importere et helt nettsted, kan vi importere et del av et nettsted. Så hvis jeg går til gratis blokker, ser jeg forskjellige kategorier, for eksempel om eller helter seksjoner, som er de store og med de store bildene og tekst og knapper. Du kan ha et logo, kart, en overskrift, så la oss trykke da på at vi vil ha et kart. Så jeg kan klikke på kartet, og så ser jeg en rekke forskjellige design jeg kan bruke. Så la oss si at jeg liker denne. Så velger jeg å klikke på Insert Template. Så på denne måten importerer den denne delen av nettstedet. Dette er også et veldig flott alternativ. Du kan også bruke dette til å bygge komplette nettsteder, slik at du vil bare kombinere de forskjellige blokkene. Det eneste problemet er at det da egentlig ikke vil passe inn i hverandre med design, slik at du fortsatt må sikre deg, slik at det også passer på disse måten. Det som er fordelen med maler, fordi det er laget i ett. Men likevel er det en fin måte å kombinere tingene du vil ha. Så er det bare å ha litt kreativ frihet. Bra. Så det er slik du jobber med maler og blokker. Definitivt er en anbefaling å bare leke litt med det. Hvis du noen gang er en side du har lagret, og som du virkelig liker, kanskje du vil kopiere den og bruke den på en annen side. Og det kan du også ved å oppdatere den en gang, og deretter klikke på Lagre innstillinger, Lagre som mal,
Og så kan du lagre siden du allerede har laget som en mal, og senere importere den til nettstedet ditt. Så jeg kan kalle denne for eksempel hjem1. Klikk på lagre. Og så ligger den her på malene mine. Det er flott. Og hvis jeg vil gå tilbake til kontrollpanelet, så klikker jeg her. Går til kontrollpanel. La oss si nå at jeg ønsker å redigere siden om oss. Men jeg liker det jeg gjorde på den hjemmesiden, så jeg kan gå til da om oss, og redigere den med Elementor. Denne gangen vil jeg da gå hit på legge til mal, gå til mine maler, og her har jeg alle malene som jeg har lagret, og så finne hjem 1. Og så kan jeg sette den inn. Ja. Nå har jeg siden jeg nettopp hadde på hjemmesiden min opprettet som om oss-siden. Så det er ganske enkelt å flytte på en side fra en annen. Du kan også gjøre det samme for seksjoner. Så for eksempel hvis jeg ønsker å lagre denne delen fordi jeg liker den veldig godt, kan jeg bare høyreklikke på den. Klikke på lagre som mal, gi den et navn, og så har du den da her, kart 1, også i malene mine. Og så kan jeg importere det til den samme måten som jeg nettopp gjorde med nettstedet. Så det er en måte du kan lagre innstillinger du gjorde for en seksjon og nettsted, og deretter bruke det på en annen side. Men jeg kan også spare deg mye tid. Bra. Nå skal vi lage navigasjon og meny og designe det litt. For akkurat nå ser det ganske stygt ut, og vi vil fortsette å redigere bunnteksten litt, men det er også ganske enkelt. Så la oss starte med å redigere overskriften. For det, la oss gå tilbake til kontrollpanel. Jeg kan lukke den om oss. For å legge til en navigering kan vi gå til utseende og menyer. Her kan vi gi menyen et navn fordi vi skal lage en ny en. Jeg kan kalle denne hoved. Fordi det er hovedmenyen min. Deretter velger jeg hovedmeny under menyinnstillingene, og deretter klikker på lag meny. Flott, nå er den opprettet. Nå kan vi legge til sidene og lenkene vi vil ha i denne navigasjonen her øverst. Så hva vil jeg ha her inne? Jeg vil ha alle sidene mine. Så da kan vi gå til vis alle. Og her ser jeg hjem, om oss, kontakt og tjenester. Jeg vil ha alle de. Du trenger ikke å bruke dem alle. Det kan hende at du ikke får bruk for dem. Men deretter kan du klikke på legg til meny. Og nå er de inne. Hvis jeg lagrer menyen og oppdaterer siden min, så kan vi se dem her ved siden av titlen. Her har vi hjem, kontakt, om oss, tjenester. Du kan også endre rekkefølgen. For eksempel, hvis jeg vil ha tjenester som første punktet, kan jeg dra den til toppen her oppe. Og det jeg også kan gjøre, er å få undermeny. For eksempel, hvis jeg vil ha et underpunkt for kontakter, så kan jeg dra dette opp, og deretter høyreklikk på kontakter, og nå er det en underelement. Hvis jeg lagrer menyen og oppdaterer siden, har vi tjenester i utgangspunktet. Så da har vi tjenester, hjem, kontakt, og så under da står det om oss. Det er også noe du kan gjøre. Men det jeg velger er å ikke gjøre det for denne gang. Så nå kan du gå videre til å legge til et innlegg. Hvis du har for eksempel et blogginnlegg, kan du lenke dem hit hvis du vil. Så da går vi på egendefinerte innlegg. For eksempel hvis du vil legge til en ekstern side, som for eksempel YouTube, alt du har å gjøre er å legge til YouTube her på URL. Etter HTTPS skriver du youtube.com. Og så klikk på legg til i meny. Og hvis jeg nå lagrer menyen og oppdaterer den,
Og så ser vi her på YouTube, klikker på den, og den vil direkte komme til YouTube. Flott! Nå har vi laget menyen vår, og du kan ha den som du vil. Så la oss gå inn og begynne å designe den litt, for nå ser den litt kjedelig ut. Det vi kan gjøre er at vi kan bruke det med OceanWP. Hvis du husker, så bygger vi nettstedet vårt, altså innhold og bunntekst og kroppen med Elementor, og så bruker vi toppteksten med OceanWP. Og det er det vi skal gjøre nå. For å gjøre det kan vi da holde over utseendet, og så klikke på tilpass. Dette ligner ganske mye på Elementor, så på høyre siden har du forhåndsvisning av siden din, og på den venstre siden har du det du gjør av redigeringen. For å redigere headeren kan vi bare gå her på venstre og gå til header. Og så kan vi gå til generelt. Så det første vi kan gjøre er å bestemme hvilket type stil vi vil bruke på denne toppteksten. Dette er virkelig viktig. Alt vi endrer her vil også endre på de andre nettstedene. Så akkurat nå er vi på hjemmesiden. Så hvis jeg går på tjenestesiden eller om oss, vil det også være det samme. Så husk det. Så da kan du velge en annen stil, kanskje minimal. Kan du ha en gjennomsiktig topptekst. Og dette sørger for at det skal se bra ut på alt. Du kan også bruke toppmeny eller full skjerm. Du kan bare leke litt med dette og se hva du liker. Full skjerm er ganske kult. Her skal jeg bare holde meg med minimal for nå. Men du kan velge hva du vil. Ok, så her har vi bakgrunnsfarge. Dette er rett og slett bakgrunnen bak teksten. Det vi kan gjøre er at vi kan endre grønt, eller blått, eller hva du vil. Jeg kommer til å holde meg til hvitt i dette tilfellet. Du kan også velge kantlinjen til fargen på bunnen. Vi kan gjøre den for eksempel grønt, eller rødt. Men det jeg skal gjøre her er å deaktivere den, så du ikke ser den engang. Eller du kan endre fargen på det. Flott. Så kan vi også endre høyden på hele headeren. Vi kan gjøre den veldig stor. Men det er ikke så lurt å ha den for stor etter min mening. Det er sannsynligvis en god størrelse, sånn som det. Så da kan vi gå tilbake. Hvis du har en logo for nettstedet ditt, kan du også velge logoen din her, ved å laste opp fil. Ok, jeg velger å bruke logoen til WordPress. Men vi kan bruke hvilket logo du vil. Her kan det være lurt å beskjære den litt, slik at den passer bedre inn. Så det vil jeg anbefale. Etter at du har beskjært bildet, har den blitt lagt inn. Og det kommer til å bli alt for stort. Jep, det er det. Men det du kan gjøre, er at du kan endre på størrelsen. Ved å gå på maks bredde og tilpasse den slik at den blir perfekt. La oss se. Kanskje allerede er en god størrelse der. Litt større. Der, ja. Det du kan også gjøre her er å gå inn på mobilinnstillinger. Det er ganske viktig å gjøre her. For å velge mobilversjonen her kan du også endre størrelsen på mobilversjonen. Kanskje du også gjør det litt mindre for nettbrett. Bare sørg for at det ser like bra ut på hvor enn du ser på det. Ok. Så da går vi inn på skrivebordet igjen. Flott. Nå har vi en logo. I tilfelle du ikke har en logo ennå, kan du også se videoen som jeg lenker øverst til høyre. I denne videoen vil jeg vise deg hvordan du kan lage en logo profesjonelt for omtrent $5 på omtrent en dag. Så det vil jeg virkelig anbefale deg å gjøre. Det er veldig viktig å ha et logo for nettstedet ditt. Flott. Så da kan vi gå tilbake til det vi skal gjøre. Så da kan vi gå til typografi. Så da går vi inn på hovedmenyen, og her kan vi endre skriftfamilie. Og dette gjør vi slik at vi kan gjøre det om til en annen font. Jeg vil anbefale å velge den du bruker på nettstedet ditt. Ok. Jeg kommer til å legge igjen slik at du kan endre skriftvekt. Kanskje gjøre den skriftstilen kanskje standard eller italic. Tekst, transformasjon, kan ha store forbokstaver eller bare store bokstaver.
Du kan også endre størrelsen til 20 piksler. Ok, nå kan vi gå tilbake til mobilmenyen, fordi vi også må sørge for at det ser like bra ut på mobilversjonen. Og da velger du mobil her nede og ser. Her kan du også endre fontfamilie til for eksempel Arial. Og også skriftvekt. Skriftstil. Og tekstformasjon. Og så kan vi gå tilbake til skrivebordsmodus. Og gå tilbake. Og så kan vi velge å gå tilbake til header. Så gå til menyer. Og her kan vi designe litt mer, slik at vi kan for eksempel sentrere den, eller sette den til høyre, eller til venstre. Høyre er sannsynligvis veldig bra. Du kan legge til en linkeffekt, for eksempel understrekelse fra venstre. Så hvis jeg nå holder markøren over navnet, understreker den fra venstre. Du kan også understreke den hva du vil. Du kan endre koblingsfargen, for eksempel rødt. Ok, du kan endre koblingsfargen. Akkurat nå er den grå, men du kan kanskje gjøre den blå eller litt lysere. Bra. Du kan også endre koblingsfargen for den gjeldende menypunkt. For eksempel, akkurat nå er vi hjemme, så da blir det rødt. Du kan endre koblingsbakgrunnen, men det ser litt rart ut, også for svevende og gjeldende menyelement. Så jeg vil ikke endre det. Ok. Deretter kan vi gå hit for søkikonet. Søkeikon er for øyeblikket drop-down. Jeg vil anbefale å bare deaktivere søkeikonet, for det fungerer ikke så bra. Så da vil jeg heller deaktivere det. Ok. Så da kan vi gå tilbake til mobilmeny. Åpne mobilmenyen. Her kan vi også endre mobilmenystilen. Akkurat nå er den på drop-down, altså at den faller ned. Du kan også velge sidebar, for eksempel, så det står sidebar hvis du klikker på den, eller velger fullscreen. Fullskjerm er sannsynligvis det beste etter min mening. Flott. Du kan endre menyteksten. Så akkurat nå står det meny. Du kan endre den. Du kan også deaktivere menyteksten. Bra. Resten er supert. Mobil menysøk. Jeg vil også deaktivere det samme som på skrivebordet. Du kan også endre menybakgrunnen fra denne svarte. Du kan endre koblingsfargen til kanskje blå. Bakgrunnen til hvit. Lenkerfarger kan du endre. Ja, men alt handler om menyen. Du kan endre fargene. Og du kan endre stilen, og du kan endre logoen, og du kan endre alt. Bra! Så trinn 18, ferdig. Så er det trinn nummer 19, det å redigere bunnteksten. Som jeg sa tidligere, skal vi bruke Elementor for å bygge bunnteksten. Bunnteksten er nede, nederst på siden. Vi har allerede en bunntekst her, på grunn av malen vi bruker. Men i tilfelle du bygger din egen side fra bunnen av, eller du bruker mal du ikke liker bunnteksten, skal jeg vise deg hvordan du kan importere en blokk som bunntekst. Jeg skal slette den her, og det du kan gjøre er å gå til blokker igjen som jeg viste deg tidligere. Så gratis blokker. Så kan du se etter footer. Her ser du forskjellige bunntekster. Så la oss finne den som passer best på nettstedet ditt. Jeg kan sette inn malen som jeg har gjort før, så jeg vil bare tilpasse den slik at den passer inn på siden min. Og at den har alt innholdet mitt. Så hvis jeg liker det, kan jeg bruke den på alle mine sider. Det jeg kan gjøre er at jeg kan høyreklikke på den. Klikke på legg til mal. Gi den navnet bunn. Og lagre den.
Bra! Nå den lagret her inne. Så hvis jeg klikker ut, og hvis jeg noen gang vil legge til i en ny side, for eksempel om oss-siden, så rediger med Elementor. Så jeg bare bla helt ned her, og importere bunnteksten der inne, slik at jeg sparer mye tid, ettersom jeg allerede har lagd den. Da trenger jeg bare å importere den her, for hver eneste side, så jeg kan sette den inn med min allerede laget bunntekst, med all kontaktinformasjonen min, sosiale medier, og litt informasjon om siden. For det er flott, for da ser det veldig ekte ut, og det er ganske enkelt å importere dem hver gang du gjør en side. Bra. Det er utgangspunktet det. Det var trinn nummer 19. Det er bare noen få flere tips og triks for å lage et nettsted. Først og fremst, det viktigste tipset mitt, virkelig arbeid med maler og blogger. Dette gjør livet mye enklere. Andre tips. Sørg for at nettstedet ditt er responsivt. Se alltid der innimellom, slik at det ser bra ut på mobiltelefonen din også. Hvis ikke, er det også en rekke flotte opplæringsprogrammer om hvordan du gjør sider responsiv med Elementor. Men det grunnleggende er vist i denne veiledningen. Tredje tips. Ikke bruk for mange store bilder. Som jeg sa, gjør dette at nettstedet ditt blir veldig tregt, og på den måten mister du mange besøkende. Så sørg for at du ikke bruker for store bilder. Du kan også alltid optimalisere dem på nettet, så kanskje bare søk etter bildeoptimalisering, så finner du en rekke veiledninger om det. Fjerde tips. I tilfelle SSL-sertifikatet ditt ikke fungerte lenger etter at du importerte en mal, er dette sannsynligvis på grunn av bildene. Så hvis du klikker her, og det står at det ikke er trygt, se opplæringen som er koblet til øverst her til høyre i denne videoen, og det er utgangspunktet det. Jeg vil bare anbefale å ha det gøy med det. Du lærer mye ved å leke rundt. Hvis du noen gang gjør en feil, kan du bare gå tilbake til de gamle innstillingene. Så ha det gøy og lek. Jeg er ganske sikker på at du vil bygge en flott nettside med denne opplæringen. Du kan også se tilbake for visse trinn, og ellers er Elementor en stor plattform, så du vil alltid finne veiledninger på stort sett alle problemer som kan oppstå. Hvis du har spørsmål eller problemer, kan du legge igjen en kommentar nedenfor. Jeg er glad for hver kommentar, og jeg vil prøve å svare så godt jeg kan. Tusen takk. Nyt dagen din, og ha det gøy med nettstedet ditt. Ha det bra!